Regjeringa offentliggjorde 5. februar sin reviderte strategi mot arbeidslivskriminalitet, hvor punkt 20 heter «styrka håndheving av ulovlig innleie». Det står blant annet at Arbeids- og velferdsdirektoratet vil styrke kontroller ved tildeling av oppdrag og i oppfølging av inngåtte kontrakter for å sikre at deres leverandører følger gjeldende lover og regler. Hvordan skal regjeringen styrke håndhevingen av ulovlig innleie når Arbeidstilsynet i dag mangler hjemmel til å slå fast hva som er ulovlig innleie, president? Statsråd Hauglie. President, i forbindelse med at reglene om innleie ble endret i fjor, varslet regjeringen i lovproposisjonen at vi ville sette i gang et arbeid med å se på reglene for håndheving av innleiereglene. Det har også kommet anmodningsvedtak fra Stortinget om dette. Formålet er å finne tiltak som skal styrke etterlevelsen av reglene og forhindre ulovlig innleie. Arbeidstilsynets rolle og tilsynskompetanse er i denne sammenheng sentral. Arbeidet er også godt i gang, og vi tar sikte på å sende et forslag på høring i løpet av våren 2019. Som kjent skal lovendringer både utredes og høres, og det gjelder en instruks om utredning av statlige tiltak herunder lovforslag. I denne saken er det særlig viktig å involvere partene, også underveis i prosessen. En utvidelse av Arbeidstilsynets rolle på innleieområdet berører blant annet grunnleggende spørsmål om skille mellom privat og offentlig rettslig håndheving, og reiser ulike problemstillinger som må belyses og utredes, herunder administrative og økonomiske konsekvenser. Jeg ønsker styrket etterlevelse av innleiereglene, og vi jobber nå for å finne ut hvordan dette best kan innrettes. Jeg nevner for ordens skyld at Arbeidstilsynet allerede i dag kan be om at innleier og bemanningsforetak skal fremlegge dokumentasjon på at innleievirksomheten er bundet av tariffavtale, inngått med fagforening med innstillingsrett, og at det er inngått avtale med de tillitsvalgte. Så Arbeidstilsynet har allerede i dag noe kontrollfunksjon når det gjelder innleie. Takk, president. Lundteigen. President, det som var bakgrunnen for mitt spørsmål, det er jo, det står i overskriften «styrka håndheving av ulovlig innleie». Altså, alle som leser den overskriften tror da at den skal styrke håndhevingen i forhold til det som har vært tidligere. Og det som statsråden nå sier, er jo at en har ikke lovhjemmel for å styrke håndhevingen, fordi at arbeidsmiljølovens paragraf 18.6 ikke er endret. Så derfor så er mitt oppfølgingsspørsmål, president, er det samsvar mellom titel i det som her skrives i det dokumentet som altså heter «Strategi mot arbeidslivskriminalitet», revidert 5. februar 2019 fra departementene, og det som er det faktiske innholdet, slik statsråden nå svarte. Statsråd Høgli. President, ja, jeg opplever at det er samsvar mellom det. Det som både regjeringen har sagt i lovproposisjonen som Stortinget behandlet i fjor, og det som også Stortinget vedtok i sin anmodningsvedtak, handlet jo om at man skulle se på reglene for håndheving av innleiereglene, og se hvordan man kunne håndheve de på en bedre måte. Det var også etterlyst av både arbeidstaker og arbeidsgiversiden, og man har sett at det har vært utfordringer der. Nå gikk jo Stortinget noe lenger, men jeg husker også, i sine vedtak. Og noe av det som har vært utfordringen med det, og som også har vært etterlyst fra Stortinget, handler jo også om at det vil kunne endre også arbeidsmessig kompetanse, altså ikke bare kunnskap og det faglige, men også endre arbeidslivssynets beslutningskompetanse. Og som jeg sa i mitt forrige svar, at det også vil berøre forhold mellom de privatrettslige og offentligrettslige håndhevende av regler som vi må se nærmere på. Men dette kommer tilbake til senere, president, i en egen proposisjon. Strategi mot arbeidslivskriminalitet henviser jo stor grad til det arbeidet som er igangsatt. Lundteigen. President, ja, da vil jo den korrekte overskriften på punkt 20 være at regjeringen vil komme tilbake til styrket håndheving av ulovlig innleie. Det ville jo vært den presise overskriften. Jeg må beklage å si det, president, at sånne feilaktige beskrivelser fra regjeringens side begynner etter hvert å bli et problem for hele diskusjonen. Men det som står under punkt 20, det er jo da at den styrka, såkalt styrka håndhevingen, er relatert til de mange inngåtte intensjonsavtaler med bemanningsbyråene. Og mitt oppfølgingsspørsmål da vil være,
Er de intensjonsavtalene med bemanningsbyråene slik at regjeringen stiller krav til fast ansettelse og at den har en gjennomsnittsberegning av arbeidsforholdet slik at den ikke omgår det som Stortinget vedtak gjennom lovreglene, sånn at det for eksempel 5% kontrakter ikke godtas? Statsråd Hauglie. President, nå har jo Stortinget vedtatt et nytt regelverk for innleie, som etter min vurdering setter ganske klare og strenge rammer for hva som er mulig. Regjeringen foreslo i sitt opprinnelige proposisjon blant annet å presisere hva som var fast ansettelse og hva som skulle ligge i det. Bare det forslaget fra regjeringen vil jo innebære at de såkalte nulltimerskontraktene, eller altså hvor man ikke får lønn mellom oppdrag, det er ikke lenger anledning for. Så det regelverket har blitt strammet betydelig inn, og bemanningsbyråene må selvfølgelig følge det. Det er lov å ha lave stillingsprosenter, president. Når det har vært en sak som jeg har lest i mediene nylig om et byrå som ansetter i 5%-stillinger, hvorvidt det er lov eller ikke lov, det kan ikke jeg svare på her. Det er det arbeidets art som avgjør i hvilken grad kontrakten er lovlig eller ikke.